begynner å snakke litt her. Ok, folkens. Da er vi tilbake igjen. Det har skjedd litt siden sist. Nå er det en uke siden jeg var ute og filmet sist her. Da lå det is overalt. Og det var helt dødt. Vi prøver på nytt igjen i dag. Fluefiske etter sjøørret. Mulig vi også tar noen haspelkast senere en annen plass, men vi får se. Nå først og fremst må vi prøve å fiske litt etter den sjøørreten. Sats på at vi får noe i dag. Begynner jeg som vanlig med noen korte kast innover i vika her. Det er superklart vann. Fiske med kobbassen, det er en favoritt det. Superklart vann. Men det er også på vei fra lavvann til høyvann, som gjør at det blir litt strømmer her også. Og det liker sjøørreten. Det vil si at jeg også liker det. I dag er jeg faktisk sikker på at jeg har lyst til at jeg kommer til å se en fisk i hvert fall. Om den biter, det er noe annet, men følgefisk, det har jeg faktisk litt tro på. Det er litt vibe. Det er viben for det i dag. Som vanlig så bytter jeg plass ganske hyppig hvis det ikke skjer noe de første 10-12 kasta. Så da er det over på neste plass allerede nå, og så får jeg heller komme tilbake igjen her etterpå. Og gir et forsøk til. Det er at jeg burde tatt med vadebuksa. Jeg har hatt enda en mulighet til å komme meg ut på en stein, og der er det folk og fisker allerede, ja. Da går ikke vi dit. Da går vi ned her i stedet for. Nei, vadebuksa. Da hadde jeg hatt enda en plass som jeg kan fiske på, der ikke andre er og fisker. Men får vi ta et kast her nede, eller noen kast her nede. Jeg er faktisk inne på tanken om jeg skal kjøre hjem og hente vadebuksa. Men jeg tror ikke jeg gjør det. Vi kaster litt her også. Og så kan vi eventuelt kaste litt på fluestanga også. Jeg mente haspelstanga. Vi kaster her. Egentlig bare på andre siden av der vi sto i stad. Kan like gjerne være fisk her. That's the spot. Oh yeah. That's the spot. Der har vi en sjøørret. Men den fikk jeg hooka veldig, veldig lite. Så den kan man jo tvile på om vi får inn til land. Det hadde vært fint å bare gite den rett opp her da. Klarer vi det? Den er jo ikke så stor. Litt fart inn var den. Fighter litt. Komme tilbake. Det ser ut som at det har blitt attacka av noen måker eller noe. Fugl. Der har vi den i hoven. Det gjelder å være kjapp. Kan legge på det bordet der. Kan ta vann på hendene fra hoven. Gitt. Den var faktisk ganske fin, altså. Finere enn så ut. Våte hendene, det må jeg bare gjøre på hoven. Prøver å ikke ta på sånn kamera kjapt. Dere får med dere hva jeg driver med her. Prøver ikke ta på fisken med tørre hender. Fint i munnvika. Den må være kjapp med den her, altså. Den her er rimelig grei, faktisk. Den er under 1 kilo, men den var ganske ok. Rett ut igjen. Får den summe videre. Der går den.
Deilig. Sømmeren pent og pyntelig videre. Oh yeah, baby. Første sjøørret på flue, 2026. Done. Deilig, deilig, deilig. Jeg måtte bare være kjapp der sånn. Når du står her på betongbakka her, jeg har ikke lyst til å miste ned på betongen. Så måtte jeg bare være rimelig kjapp. Det aller deiligste er jo å kunne ta de nede i vannkanten. Langs stranda for eksempel, eller tangen. Da er jeg litt mindre redd, for da kan jeg slippe den forsiktig ut i vannet. Men nå var det bare å være kjapp, få den ut igjen. Det var nok hakket under 1 kilo, men den var deilig, folkens. 2026. Rock and roll. Skal se om det er flere her. Åh, deilig, deilig, deilig. Yes, yes, yes. Jeg kan liksom ikke stå så mange andre plasser her heller. Det er det som er litt kjipt. Jeg tar faktisk og så flytter meg litt grann til siden her. Litt vanskeligere å fiske der, men jeg likte ikke hvordan jeg håndterte den sjøørreten jeg fikk nå, så jeg liker å komme meg litt lenger ned på land. Fiske fra høyder er jeg ikke noen fan av, der jeg ikke kan lande den på en pen måte, eller i hvert fall ikke slippe den på en pen måte. Så jeg flytter meg heller litt lenger bort på fjellet der, så kan vi stå litt rarere, men det er litt bedre, litt lettere å håndtere fisken fint. Jeg tenkte på det nå at det var ikke noe pen måte å håndtere den på, så vi gjør det, flytter oss bort dit i stedet for. Litt glattere plass, men fy flate, her er glatt. Litt glattere plass, men vi satser på at det går fint. Kan jeg faktisk stå bitte litt oppi her da. Da må jeg kaste bakover og skråtte den veien der. Jeg kan faktisk stå med en fot inntil den pålen her da. Det gjør det litt bedre. Ja, det her står fint, vet du. Kan ikke klage. Nei, jeg syns ikke jeg håndterte den fisken noe pent, for at, eller jeg var jo så kjapp som mulig, det er jo veldig viktig, men når jeg står så høyt, også på betonggolv, så er jeg så redd for å miste den ned på betongen. Da liker jeg bedre å stå her, for mister jeg den her sånn, så faller den i vannet. Og derfor prøvde jeg å være så kjapp som mulig der borte, og bare kaste den rett ut igjen. Det er jo så klart litt viktig at dere får se den dere også, det er jo derfor jeg lager det her, men det aller viktigste er at den fisken skal komme seg ut og ha det greit. Når jeg ikke tar vare på den, tenker jeg. Så da får vi heller stå litt kinkig her nede i den glatte fjæra. Så vi satser på at vi får en takk fra en fisk som vil bite. Problemet med å stå her nede igjen nå da, i det som er så superklart vann, er jo at det er litt mer synlig, men det får gå. Uansett så har vi fått en fisk. Det er en veldig, veldig fin og deilig start, og det var en fisk som var ganske ok egentlig. Det var ikke så mye fight i den, før det var fight i den. Og når jeg fikk den fisken i sted, så jeg faktisk først på lina at lina strammet seg. For at jeg holdt på med et eller annet rare greier. Så jeg at lina strammet seg, tok jeg ett inntrekk til, så kjente jeg den. Men da hadde den allerede betet på, så det ble liksom tilslaget ble litt rart. Kan jo være at det var den ene som var her. Jeg liker jo å tro at det er et par stykker til her da. Men jeg sa jo på starten av videoen at viben i dag er at jeg ser en fisk. Vi fikk en fisk også, folkens. Oh yeah! Det er så deilig. Til dere som ikke har prøvd fluefiske. Det er veldig enkelt med haspelfiske. Kaste ut, sveive inn, kaste ut, sveive inn. Det som er superdigg med fluefiske, det er det at når du først får en fisk, så er det liksom som om bare du fighter med fisken med hånda di, for du holder jo direkte i fisken via lina. Så det er en helt annen følelse enn å bare sveive med en haspelstang. Da får du liksom ikke det samme følelsen.
Så det er til dere som ikke har prøvd fluefiske, anbefaler det. Det finnes mange gode fluefiskesett der ute, som er rimelig billig, der du får komplett fluefiskestang med snelle og line. Min første fluestang, mine 2 første fluestenger, min første fluestang var faktisk et komplett sett. Så knakk jeg den stanga. Så kjøpte jeg bare en ny stang til den snella jeg hadde på. Kastet jeg opp på bakke. Prøv å snu meg uten å skli. Og så hadde jeg den en stund. Til jeg på en måte følte at jeg hadde teknikken litt inne. Og så oppgraderte jeg faktisk stanga og snella. På fluefiske så er det egentlig stanga og lina som er det viktigste, føler jeg da. Snella er liksom ikke så heftig nødvendig å ha en supersnelle. Det er greit å ha en som klarer å dra inn litt line på en gang da. Og så plass til litt line. Hvis du plutselig skal få en 3 kilo som gir deg noen fine utras, så er det litt deilig å ha nok backing til at den kan få lov til å svømme et stykke. Jeg tror vi får nøye oss med den ene fisken her, altså. Det er jeg superfornøyd med. Jeg vet i hvert fall hva jeg skal gjøre neste gang. Det er å ta med meg vadebuksa. Det er siste kastet her nå. Jeg har jo en valp som ligger hjemme også, så jeg må følge litt med på han. Det jeg tenker vi gjør, siden det er en uke siden sist vi fisket nå, så prøver vi sånn som haspelfiske nede ved broa der jeg har fisket tidligere, og ser om det er noe liv i vannet. Nå mangler det jo et par jigger og sånt nå, så jeg må bare fiske med det jeg har. Men fy flate, folkens. Deilig. Sjøørret. Oh yeah. Vi prøver litt haspelfiske og se om vi klarer å få noe lyr eller bergilt eller sånt nå, bare for å se at det har våknet litt. Ved haspelfiskeplassen vår. Sist gang vi var her så var det jo helt dødt. Det var ett napp, og så var det ikke noe mer. Se om det har endret seg litt nå, etter en uke med ikke is. Vi kjører på med en BR Waver 10 grams, fordi at jeg har veldig lite jigger igjen. Jeg tror det er 3 stykker eller noe. Så vi prøver med det. Let's go. Se om vi kan få en fisk til, før jeg må hjem til Kenzo og lekeslåss på gulvet. Der har vi noe veldig smått. Det er veldig smått. Hva er det her for noe? Jeg har det fortsatt på, men jeg vet ikke hva det er for noe. Så kan det her være. Det er minifisk. Minilyr. Ja. Det er fisk, vet du. Det er fisk.
Det vil si at havet har startet, det har våkna til live. Kjempeliten, men samme dag som sjøørreten, og det er 2026. Vi snakkes. Hoppadi! Liten jigg, liten fisk. Ta et par kast til da. Det er jo litt sånn med den lyren at jeg føler, finner man en så er det garantert flere der. Den her var jo veldig liten da. Å, nytt napp. Er det flere små? Ja, da var det en nappe. Ja, men da har vi kanskje funnet en liten lyrefamilie her. Ta et kast til og sjekke. Vi har funnet en liten familie her. Nå er det bare treffe kroken. Det er der borte et sted, og så biter det en gang, og så gidder det ikke mer. Så sveiver vi inn, og så kaster på nytt der borte. Den ligger sikkert i en eller annen holder der. Åja, her ser dere. Nå har lyren tatt en liten, prøvd å jafse litt, og så har den klart å tvinne kroken. Da er det ikke rart dere ikke fikk bete på. Sorry, lyr, men nå sitter du i hoven min. Lurer meg ikke 2 ganger. Åh, de er på med en gang. Der kjenner vi, de bommer. 2 dunk. Kom igjen da, dere må jo klare å treffe. Der, ja. Der har vi en litt bedre en. Der var det egentlig korte innsveiv og spinstopp. Korte innsveiv, spinstopp. Det er jo som regel egentlig det som har funket hele året for min del på lyren da. Nå har det blitt sånn at jeg fisker tydeligvis veldig mye lyr. Det er ikke at jeg fisker etter det, men jeg vet at jeg kan få det, og da er det litt gøy uansett. I hvert fall nå som det er tidlig 2026. Og vi starter fiskesesongen. Så er det jo alltid litt moro. Den her klarte virkelig å holde seg dypt, altså. Den er på baksida, på innsida, der kanten der. Få deg opp. Det driver med. Jeg er på oversida her. Der er du, kompis. Ser deg. Kom opp, kom opp. To the surface. Du har i hvert fall litt mer størrelse på deg. Oi! Den første klarer jeg, det var det jeg tenkte på nå. Klarer jeg å få kroka den der, få tatt ut den kroken? Den har jo slukt den veldig. Kanskje jeg må ha en tang. Tang. Legger det på gresset her, kan du chille litt. Take a chill pill, dude. Der. Lyr nummer 2 for dagen, og fisk nummer 3. 2026. Let's go. Litt feitere lyr. Release, baby. Oi. Oi, du svømte inn under steinen. Jeg hørte det faktisk. Hæ? Hvor ble du av? Svømte du seriøst inn under steinen? Må du komme deg ut igjen da? Eller har du klart å komme deg ut uten jeg så deg? Hæ? Hallo? Hvor langt inn under her går det? Det går ikke så langt. Eller man har klart å komme seg videre. What the fuck? Er den der fremdeles? Jeg har jo sjekket inn på hotellet, eller? Fiske slo på hendene.
Det deilig tegn. Folkens, 2026, fiskeåret, det i gang. Nå, som dere ser, så har jeg fått tak i en ny bil. Jeg har endelig fått tak i drømmebilen min. Den her har jeg hatt lyst på i mange, mange år. Enten i pick-up-form eller i en annen type form. Nå det D-Maxen eller Hilux som jeg hadde veldig lyst på. Dette en Isuzu D-Max Arctic Truck 35. 2022-modell. Magnum-pakke. Så den spekket med utstyr. LED-bar inni grillen. Dette blir jo da vår nye turkompis og mitt nye hus. Så det som gjenstår her nå, skal jeg møte med de som driver et sånn camping- eller camperfirma. Skal jeg møte med de snart og diskutere litt om den camperen vi skal ha oppe her. Og når det ordnet, så det å ta et par testturer, som dere så klart blir med på video, og så det tut og kjør. Da blir det ekstremt mye filming, masse videoer, masse fiske, masse camping, masse fjelltur, og så klart, som jeg har sagt tidligere, så har jeg lyst til å møte dere, og om dere har lyst til å møte meg, kanskje vise meg noen av hemmelige plassene dere som fisker på. Så blir dette et heftig år. Superfornøyd med bilen. Nå var det jo Snapchat som var med å velge den fargen her. Så følg meg på Snapchat hvis dere ikke allerede gjør det. Der legger jeg ut alt av spørsmål og planlegging og sånt nå. Og så Snapchat egentlig litt sånn behind the scenes. Nei, så det starten på 2026. Deilig å få en sjøørret og 2 lyr. Så da har vi fått både på fluestang og på haspelstang i dag. Tusen hjertelig takk for at dere har sett på. Følg meg på alt av plattformer. Følg meg spesielt her på YouTube. Tusen hjertelig takk. Vi snakkes neste gang.